52 år i cockpit. Kaptein Bråten som nødhjelpsflyger. Av Per Jevne. Boken handler om flygeren Tord Tangvik. Han har opplevd både oppturer og nedturer i sin karriere, og boken forteller blant annet om nestenulykker, motorsvikt, flyskrekkhistorier og turer med celebre passasjerer. Med personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.